Ja, dette er en kjent figur for mange i hele Norge, og vi har tatt en tur til Skåbre. Denne karen her, og pluss en hel mange andre. Takk for at vi kunne komme og hilse på deg, Jon Katrine. Hyggelig at dere kommer. Vi står jo nå i ditt atelier, ja, som det har blitt til veldig mange filmer på. Ja, her er lavet mange, de, alle MTV-filmene er lavet her, Flåklypa Grand Prix, og, men så en rekke produksjoner som norsk NRK har gjort her. Ja vel. Og mange av filmprodusentene har også lavet sine, en del av spillefilmene her i de studioene. Akkurat. Så det har vært veldig aktivt her hele tiden. Så det er ikke bare deg som har vært aktiv? Nei, altså da har vi holdt på med andre ting, ikke sant? Om vi har hatt eksteriører, eller om vi har vært inne i redigeringen, eller hva det måtte være, så lukker vi av til de andre, og så er det en fellesproduksjon, altså. Mm. Du har ikke bare blitt laget filmer her, det har blitt laget en bil her også. Ja, altså midt på gulvet her lavet vi den store modellen av Il Tempo Gigante, og da brukte vi altså fra originalen, den som er oppe på veggen der, den hadde vi stående ved siden av, mens vi bygget denne her, og så tok vi målene fra den, og så ganget med fire. Og dermed så fikk vi alle målene, så det, den store bilen er vel den eneste bil i verden som er godkjent til å kjøre på veiene, som er lavet uten en eneste tegning. Det er bare gått direkte fra originalen og over til å bygge den. Og det fikk dere biltilsynet med på? Ja, efter ganske et halvt års bearbeiding av dem, så fikk vi med visse restriksjoner, selvfølgelig. Det var jo en mann fra biltilsynet her hele 6 måneder, faktisk, som så at alt gikk riktig for seg. Men du vet, forutsetning at den skulle bygges på en allerede eksisterende bil, som var registrert her i Norge, og som var godkjent. Så jeg kjøpte en stor Cadillac ambulansevogn, og så stripte vi den, importerte den til Norge, og så stripte vi den fullstendig, og så bygget vi den opp på den. Det var jo om å gjøre at hjulavstandene var riktig i forhold til originalen. Ja, visst. Og da er det bredden som avgjør det, for det er en limit på europeiske veier, 2,5 meter ytterste bredde. Mm. Så skal jo den inn i en transportvogn, og den må være 2,5 meter, altså er Il Tempo Gigante 2,48,5 på det bredeste. Og den transportvogna, hvor kommer den fra? Den kommer fra denne Scania-buss, som kommer fra, den gikk i skyttelfart fra Porsgrunn til Skien, og har vært en fenomenal vogn, altså jeg har hatt den, det er en 64-modell, og den har vi kjørt med nå i 18 år. Kom vi her nå, du har et stort rom her inne. Ja, dette hører vi hadde, hvor vi lavet, la oss si, Flåklypa Grand Prix, da, som den store resebanen, den gikk da innom her, og rundt hele her. Men selv det var litt for lite, så jeg måtte gjøre et lite filmtriks. Så i en brå sving, så snudde jeg alle sammen. Snudde sola på den andre siden, og så kjørte den samme vei tilbake igjen. Ja. Og dermed så ble det ingen som oppdager det. Nei, det er ingen som oppdager det. Men nå er det altså supervideografrom her inne. Supervideograf, og det er altså da en sak som består av kamera, som er 5 kameraer, det kan vi se på her efterpå. Ja. Men i hvert fall dette visningsrommet, eller det er en mini-supervideograf på en bredde på 10 meter. Men, og med de kanonene, prosjektørene der. Og så har vi også da laserspillere som er da det materialet som vi spiller av direkte. Og det er styrt da med en dataanlegg. Det er jo fremtidsmusikk egentlig for kinoene å ha et utstyr som dette. Den dagen videobildet blir like godt som filmbildet, så er det nødt til å gå over til dette, for det er så veldig mye enklere og billigere. Ja. Altså ikke minst på redigeringssiden. Så du har tatt skrittet fra kanskje relativt enkel dukkeanimasjon til høyteknologisk? Ja, enkel dukkeanimasjon, det er jeg ikke så helt sikker på. Det, ja, kanskje i begynnelsen i første årene. Men etter hvert så blir jo det mer og mer avansert da, med et klimaks i Flåklypa. Men alltid så har vi hatt veldig avansert utstyr her. Vi har der borte et filmkamera som vi brukte under de siste produksjonene, og det, ja, vi kunne, burde faktisk se litt på den også. Dette er et knastkamera som vi har fått bygget i Tyskland.
og som består av et kamera her og en fremviser. Og her mellom disse to, de står altså vinkelrett på hverandre. Mm-hmm. Så har vi et speil som er gjennomsiktig, men som samtidig er speil. Og når vi da skal filme noen som går i et landskap, så har vi allerede tatt på film det landskapet i liten målstokk. Så kjører vi det via speilet opp på en stor scotchlight-skjerm. Og så har vi dukkene som opererer i forveien. Og dette er også datastyrt. Og så er det motorer på alle ting, så vi kan tilte og panorere og kjøre, kan vi også gjøre programmert. Det var ikke noe billig lekesak, dette? Nei, den der, mye av det har vi konservert selv, men ellers er den ganske så dyr, ja. Det var jo på den tiden vi fikk støtte fra Kulturrådet, Kulturfondet den gangen. Og uten den støtten så hadde vi aldri kunnet begynne på Flåklypa, blant annet. Jeg vet at du har laget en film som ikke har blitt vist opp offentlig. Ja. Flåklypa radio og TV, tror jeg det heter. Ja, ja. Har vi noen sjanse for å se det noen gang? Nei, jeg tror jeg kanskje deler av den, men bare som kortere sekvenser, fordi at det var jo tatt direkte fra liksom moroepisoder fra Kjells bøker, og så satt sammen som en kollasj uten noen slags sammenheng, uten noen handling eller noe. Og det ble jo... Du vet, det går ikke an å ha bare moro hele tiden. Og det må balanse i det, så, men det var jo såpass bra da, at vi... Jeg sa at dette er så godt at dette forkaster vi, og så la vi en hel avstandsfilm. Det var jo kanskje litt trist da. Det er jo ikke så veldig mange som enda vet, i hvert fall ut av nordmenn, som vet hva supervideograf er for noe, for det er vel Nei. En Caprino-oppfinnelse egentlig. Ja, det er jo det. Det startet på Nordkap med en utfordring derfra. Men det består, altså, det kan vi gå inn og se på nå. Ja, ok, da rusler vi inn. Supervideografkamera. Ja. Består av 5 store profesjonelle betakamkameraer som står loddrett her. Disse hullene her er ikke ut, det er ikke objektivene som ser ut her. Det er bare servicehull. Men når vi er ute og flyr i helikopter for eksempel, eller fra bil, eller hvor den skal være, så kjører vi med dette panseret her foran. Fordi at det vi har størst problem med er fluer og mygg og alle sånne ting som kommer sånn, og så setter det seg på glasset. Men i det øyeblikket vi tar, så senkes den. Og så er det da en veldig kortere tid da, hvor denne var utsatt for fluer, for eksempel. Så tar vi opptaket, og så bare tar vi opp igjen. Og denne er da dirigert oppe fra cockpiten, altså. Så der har jeg både en monitor, og jeg har spillerne. Dette er jo da profesjonelle betakamp-spillere. Og vi har også da en hel unit hvor vi, ja nå er ikke den her, men hvor vi kan styre iris, og vi kan styre farver og alt mulig mot hverandre mens vi er ute og flyr. Dette her har du utviklet ikke helt alene? Dette er for så vidt, altså på tegnbrett er det helt alene. Men så er det er såpass fin mekanikk at mye av det har vi simpelthen måttet bruke høyprofesjonell hjelp til for å frese til nøyaktig på tusendels grader. Her står altså kameraene den veien der. Og så er det speil som står i 45 grader. Det er jo hele patenten her. Fordi at hvis du ser inn der, så ser du et liggende kamera. Og det jeg er ute etter da, det er å få hvert eneste kameras midtpunkt inn i en teoretisk midte her som ett øye, som ser i 225 grader. Da er det eneste muligheten for at høyre og venstre siden av bildet følger hverandre fra innerst og helt uendelig. Slik er det. Jeg hørte det at du var hos Walt Disney-konsernet, ja. Og snakket med de opprinnelig for å løse dette her problemet. Men det gikk ikke så bra. Jo, altså de hadde jo løst sitt problem, altså, hvor de kjører med svære filmkameraer. Og et forferdelig kostbart utstyr, altså med 25 manns besetning, og ja, det er helt leit. Men jeg tenkte kanskje at de kunne komme opp til Nordkap og så lave den filmen der oppe. Men de har jo 360 grader. Og det er jo et kjempeproblem, altså, for at man vet jo ikke hvor man skal være. Man må være under kamera, altså, for ikke å komme med bildet. Dessuten så er det veldig uheldig, altså.
Men den franske paviljongen, de har 5 kameraer sånn som jeg har. Men det er jo svære, tunge filmkameraer, og de må redigere på film, og de må, ja, det er en forferdelig svært apparat. Altså. Så du reiste hjem rett og slett og gjorde det selv på video? Ja, akkurat. Så vi så fant jeg denne typen her, og det er i dag den eneste i verden på video. Og det er stor etterspørsel, forstår jeg. Ja, vi har jo ikke gått noe særlig utenlands med den da. Men her i Norge har vi jo da på Nordkapp og Hundefossen Familiepark og Bremse Fjærland, sånn i fjordene. Og så har Hydro sin egen i Bergen. Og nå la vi en ny en for Hardangervidda Natursenter Eidfjord, som åpner nå i mai. Stort turistsenter der. Og så er det akvariet i Bergen, skal ha. Og der, da bruker vi undervannskameraer også. Denne har sin egen dykkeklokke, slik at den kan komme under vannet. Og vi har også en undervannskatamaran, som vi kan presse den her ned igjen med en sjakt under vannet. Men jeg har også laget en spesialsak, som er da en mini kamera, som dette. Der ser man jo prinsippet, ikke sant? Det er 5 minikameraer som går via speil, og det danner et bilde på 200 grader. Den kan vi altså bruke veldig hendig da, som et sånt bevegelig kamera. Rundt overalt. Og det kommer opp på 23 meters bredde, altså, på filmen. Og den kan også, den har også sitt bunnlandshus, det som står der. Dette her, og så kan vi dykke helt ned på 35 meter. Ja, da må vi ha med oss lamper, altså. Ja, klart det. Så det her, men du vet, allting har sine små spesialiteter, som vi må bygge alt sånn her, altså, for det er, vi skal ligge i vater, og vi skal liksom ha en rekke med fordringer som vi må efterkomme, altså, det bygger vi alt sammen her. Det forekom meg at det ikke lenger bare er tulleprat når vi sammenligner deg med Reodor Felgen. Ja, nå har jeg jo en fenomenal medhjelper her som heter Bjarne Sandemose. Og jeg kom med forslagene, og så laver han det. Bedre enn mine forslag igjen. Så det er fantastisk. Så har vi en flott bil her ute som vi må dette ja, se litt rann på. Ja, vi må se på den også. Her har vi... Ja, det er ildtempo i stor størrelse. Originalen står der inne, og dette er modellen. Dette er modellen? Ja. Ja, kikker litt på den. Ja. Den er 6... Den går fort. Den går forferdelig fort. Den har jo en maskin som er veldig sterke saker. Som jeg fikk anbefalt på en sportsutstilling i Frankfurt for mange år tilbake. Da hadde jeg en Cadillac, ja, vet du hva, 8,2 liter 320 hester som sto i opprinnelig, med automatiker. Og det så jo disse guttene, disse Formel 1-karrene som var på denne utstillingen, de syntes jo dette var en fenomenal bil. Men de trodde ikke det var noen motor, det bare var en utstillingsbil. Så åpnet jeg panseret, og der sto jo denne Cadillac-motoren. Og de ble ikke imponert i det hele tatt, de syntes det var en stor drittmotor. Ja, her ble våre opptak forstyrret da kamerautstyret vårt satt i gang alarmen til privatbilen til Caprino. Men det han prøvde å forklare oss var at giganten ble erstattet av en ny skikkelig sportslig sinetag av en motor på 500 hestekrefter. Og den kan bare gå på høyaktan flybensin og bruker 5 liter på mila. Og du kan få fylt bensin på den bilen på alle flyplasser rundt omkring i hele verden. Ivo Caprino, hvem er du egentlig? Hvor kommer du fra? Ja, til å si det. Unnskyld at jeg er litt forkjølt og stemmen svikter av og til, men jeg har italiensk far, eller hadde, han døde allerede i 59 dessverre, og norsk mor. Så det er ganske mye blanding allerede der. Det vil si min mor var kvart engelsk også opp og til. Så ble det godt nok så litt bastard gutt som ble født her i Oslo. Ja, jeg spurte, men jeg vet jo, og jeg vet at du har en berømt maler som er oldefaren din. Hans Gude, ja. Ja.